Og Endre er Bergens aller første deltaker. Hva heter du? Endre Nordvik. Hvor gammel er du? Jeg er 16. Hvorfor kommer du til å vinne X-Faktor? For jeg elsker musikk. Jeg har lyst til å drive med det her, og jeg tror jeg kan synge det. Ja. Hva skal du synge for oss nå? Jeg synger Wonderwall, Oasis. Lykke til! Takk! Vi begynner. Today is gonna be the day they were gonna bring it back to you. And by now you should somehow realize what you got to do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads we have to walk are winding, and all the lights that lead us there are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. I said I don't know how. Because maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. Myra, dette sa jeg du digget med en gang. Ja. Stemmen, utstrålingen, hvordan du ser ut, hvordan du har kledd deg. Jeg vil si at du har X-faktoren. Peter? Du kan helt klart kjempe i teten i den konkurransen her, og det var dritbra. Dritbra. Tusen takk. Du har en utrolig sterk energi, god utstråling. Du koser deg med det du gjør. Dette her var dødsbra. Takk. En, to, tre. Du er bra! Yeah! Yeah! Tusen takk! Vær så god! Fint bra! Ha det! Yes! Ja da! Gratulerer deg! Tusen takk! Hvordan bra! Herlig! Jeg er så glad med meg! Han bare skinte, liksom. Det var digg! Det var deilig! Fint bra! Very good! Yeah!